God dag, da har vi kommet til øving nummer 15, og i dag handler det om eksponensialfunksjoner. Og det første vi ønsker at dere skal lære, er at se på forskjellen mellom en eksponensial og et polynom. Så dette her er jo et velkjent polynom, mens 3x det er en eksponensialfunksjon. Så legg merke til her, er at forskjellen her er hvor x-en er hen. Så hvis vi har konstant eksponent, og grunntallet er variabelen x, da har vi et polynom. Er det derimot omvendt, så vi har 3, altså grunntallet er 3, er konstant, og eksponenten er den variabelen x, da har vi en eksponensialfunksjon. Så skal vi, ønsker vi at dere skal plotte opp dette her, og bruke gjerne GeoGebra. Og hvis dette her er x nå, så prøv å tenke gjennom hvor er, dersom verdien x er lik 0, hvor er vi hen på y-aksen? Så la oss først ta eksponensialfunksjonen, så 3 opphøyd i 0 til, det er 1, en av topp 10 formlene for å kunne stå på eksamen. Så hvis her er 1 da, så vet vi det at den eksponensialfunksjonen, den går gjennom punktet 1, og den ser sånn som ser ut, den kommer her, og så går den, og så opp, og så stiger den noe enormt på slutten, eksponensiell vekst. Mens tredjegradspolynomet, når x er lik 0, det går gjennom origo, for da x i tredje, det er da 0 i tredje som er 0. Så det er en liten forskjell her. Og den funksjonen her, den ser litt sånn som det her ut. Sånn. Og legg merke til en ting, at eksponensialfunksjonen, den vokser raskere enn et hvert polynom, gitt at x er stor nok. Og det ser vi ved at eksponensialfunksjonen stiger da raskere enn polynomfunksjonen her i grafen. Så det var det vi ønsket at dere skulle se her. Eksponensialfunksjoner er svært nært knyttet mot vekst og nedgang. Husk at vi kan både vokse, men det kan også synke. Og vi skiller gjerne mellom to typer vekst, da, nemlig den vi kaller for diskret, og så har vi den kontinuerlige. Diskret vekst, da leser vi av veksten ved gitte mellomrom. For eksempel renter, da er det sånn at renta den oppjusteres eller oppdateres hvert år, sånn at du får renta på slutten av året. Og da vil jo da n her, som er da variabelen, dersom vi har diskret vekst, vil jo da være i år. Dersom vi har kontinuerlig vekst, så kaller vi det for x i stedet for n, for å påpeke at vi har en kontinuerlig situasjon. Nedbrytning av radioaktive isotoper, for eksempel, er jo en kontinuerlig eksponensiell vekst, nedgang da. En størrelse som vokser eller avtar med en fast prosent per tidsenhet, vokser eller avtar eksponensielt. Så hvis du har en eller annen prosent, og for hver gang du oppdaterer, så har den prosenten slått til, da har vi eksponensiell vekst. Det skal vi se mye nærmere på i neste kapittel, om følger og rekker. Så vi kommer til dette her i mye større grad også i neste kapittel i pensum. Her skal vi ha en liten forsmak, og det vi skal se på er det vi kaller for renteformel. Du putter inn en kapital, og etter n år så har kapitalen vokst. Og da er den veksten er jo da avhengig av hvilken rente du får. Og det som er clue her, det som gjør at det blir eksponensielt, det er rentes rente. For vi tar rente på renta di. Så K0 her, som er da, dette her kalles da renteformel. K0, det er jo da startskapitalen, den vi har i banken med tida lik 0. Deretter så har vi en rente R, og N der, det er da etter antall år. Og KN er jo da kapitalen vi har på konto etter N år.
Først så spør vi hva slags type funksjon dette her er, og det er jo da en eksponensialfunksjon, for vi ser at vi har et eller annet tall opphøyd i nt, og nt her er variabelen, for dette er en diskret prosess. Så spør vi, hva er vekstfaktoren? Og vekstfaktoren er det som er inni her. Så det er 1 pluss r. Okay. Oi! Slepphent. Så et lite talleksempel. Så hvis vi skriver opp renteformelen igjen, kn er lik k0, 1 pluss r opphøyd i nt, så får vi opplyst at denne 150 000 satt inn i banken ved starten av et år. Vi har fått oppgitt at renta er 0,06, og vi antar nå da selvfølgelig at renta er konstant. Det er den ikke i virkeligheten, men la oss si at den er det. Det vi ønsker å finne ut er hva du har i kapital i banken etter 8 år, så da må vi evaluere k av 8 da, med de to tallverdiene. Så det er egentlig bare en kalkissak. Vi kan også avskrive, og la oss nå si at vi avskriver med en viss prosent hvert år. Så for eksempel en bil, er sånn at for hvert år så synker bilen i verdi. Og la oss nå si da at vi er i en situasjon hvor bilen synker samme prosenten hvert år, nemlig 12%. Den koster 50 000 ved start. Vi spør spørsmålet, hva er vekstfaktoren, og hva er bilens verdi etter 5 år? Legg merke til kommentaren under her. Her ber vi dere finne på litt notasjon selv. Og nå er det ikke kapital vi ser på, men det er verdi. Så la oss gi symbolet V da, for verdi. Så la Vn være bilens verdi etter n år. Den vil da være V0 gange 1, og nå skal det synke, så nå må vi trekke fra prosenten. Vi kan ikke legge til prosenten sånn som vi rente. Så nå må vi skrive 1 minus r her opphøyd i nt. Så vekstfaktoren er ikke 1 pluss r, men det er 1 minus r. Og bilens verdi etter 5 år, det er da V5. Og da er V0 lik 50, og renta er lik 0,12. For dem av dere som har et skarpt øye og har fulgt med på parkeringsplassen der, så kommer det av og til litt av et glis. Det er en V6-er. Den er en Ford Granada 2,8, og den er fra 1985. Og hvis vi ser her nå, så ser vi bleikhetsfaktoren på sjåføren. Avslører tydelig hvem det er, nemlig faglærer i Math 100, den andre parten. Det som er spesielt med denne bilen her, det er at den følger ikke disse avskrivningslovene her. Den har faktisk økt i verdi, fordi at den er et samlesymbol. I hvert fall ifølge eieren. For en 60 000 så kan du fort få en Ford Granada fra 1985. I så fall så blir de megleren. Deretter så skal vi derivere noen funksjoner med, som uttrykt ved Eulers tall. Så E kalles gjerne Eulers tall, og er et helt spesielt tall. Det er nemlig 2,7, et eller annet. Og her er det massevis av desimale tall, for dette her er et irrasjonalt tall, kan ikke skrives som en brøk. Dette tallet her er helt spesielt, og det har en viss design. Hvilken? Jo, hvis du tar funksjonen f av x, er lik e i x, så det er egentlig 2,7 et eller annet oppe i de ekstra, siden e er 2,7. Men hvorfor er verdien akkurat sånn som den er? Jo, fordi vi ønsker å oppnå noe. Og hva er det vi ønsker å oppnå? Jo, det har med den deriverte å gjøre. Den deriverte av eksponensialfunksjonen, dette her kaller vi gjerne for eksponensialfunksjonen, den ene. Hvis vi tar den deriverte av den her nå, så er den slik at den er e i x tilbake igjen. Så den er lik. Det er den eneste funksjonen i hele funksjonsuniverset som har den oppførselen at tar du funksjonen og deriverer den, så får du funksjonen tilbake igjen. Det er den eneste funksjonen som har den egenskapen, e i x.
Og det er nettopp det som definerer hva E er. Det er derfor tallet 2,7 er akkurat det det er. Akkurat ved denne verdien så får vi denne opp, sammenhengen her. Det er jo interessant. Dette er en god egenskap å havne høyt opp på topp 20-lista over formler man har nødt til å kunne for å kunne stå på eksamen. Så, med dette i bakhudet, så kan vi begynne å derivere. Og legg merke til her at når vi skal derivere eksponensialfunksjon, så er det nesten alltid kjerneformelen som får oss i havn. Så hvis vi ser på en funksjon her nå, f av x, er lik e i 3x, så kan vi kalle det der for u, og så får vi e i ute. Men da vet vi at u er lik 3x. Kjerneformelen sier at f derivert med hensyn på x er lik f derivert med hensyn på u gange u derivert. Og f derivert med hensyn på u, det er lik e ute. Det var akkurat det vi etablerte, at den deriverte av eksponensialfunksjon er eksponensialfunksjon. Og den deriverte av u er 3, hovedregel. 3x, den deriverte av 3x er 3. Så da setter vi inn da. Dette her blir e ute gange 3. Som er lik 3e, setter vi inn for u, som er 3x. Og der har vi den. Og derivasjon av eksponensialfunksjonen foregår på akkurat samme vis. Hele tiden. Det er alltid en kjerne der. Noen ganger så kan vi gjøre litt rann først for å forenkle uttrykket. Ta for eksempel denne. F av x er lik e i x i a-en. Gange e i minus 7x. Vel, dette her er bare to potenser. Husk at e er bare et tall. Det er to potenser ganger med hverandre med samme base e. Da kan vi bruke en formel som sier da at vi skal summere eksponentene. Så denne kan vi skrive på følgende måte. E i x i a-en minus 7x. Ja, nå er dette her, det er kjernen u. Og så deriver og bruk kjerneregel. Og da vil den. Nå ønsker vi å se litt nærmere på akkurat dette tallet Eulers tall e. Hvor stammer det ifra? Jo, det stammer ifra denne litt kryptiske funksjonen her. Så dette her er jo en eksponensialfunksjon, men legg merke til at x er opp også inne i veksten her. Så vekstfaktoren endrer seg. Den begynner som 1, og så er det en halv, og så er det en fjerdedel, og så videre. Så 1 pluss 1 over x opphøyd i x. Så det vi gjør er at vi tegner den opp, og da får vi en funksjon som ser ut som det her ikke er bra. Og legg merke til at her har vi en eller annen asymptote her. Og denne asymptota, det er akkurat det e. Ja. Så den verdien her, den høyden her, det er e. Og den er 2,7 et eller annet. Og det vi ønsker er at dere skal regne på den verdien der. Så først så sier vi fra 0,01. Og så er det for verdien 1, altså 10, altså 100, og jo større den x-en blir, jo nærmere kommer vi Eulers tall. Så kan vi spørre oss selv, hvilke tall konvergerer det mot? Jo, det er jo Eulers tall. Og hvor dukker dette uttrykket der oppi? Jo, det har vi en intro i kapitlet om Eulers tall. Og det dukker faktisk opp i flere prosesser, på en naturlig måte. Så dette her er et av de absolutt viktigste tallene i matematikken, sammen med 0, 1, pi og eksponensialfunksjon. Det er de viktige tallene i matematikken. Deretter skal vi derivere litt videre. Og testing, ja, bra. Det var bare litt tekniske ting her. Ja, da skal vi derivere videre her.
Og vi tar da, prøver å lure dere med å hive inn kvadratrota, men husk at kvadratrot er det samme som å opphøye en halvte. Også et punkt på topp 10-lista over formler du er nødt til å kunne for å stå på eksamen. Her har du e i xt oppi den halvte, og da er potens av en potens, så da skal vi ha en formel som sier at vi kan gange potensene med hverandre, så vi kan skrive en halv x her. Og nå er dette u, og så deriverer den ved hjelp av kjerneregel. Og sånn er alle oppgavene. Da har vi kommet til gruppeoppgaver. Og gruppeoppgaven i dag handler nettopp om eksponensialfunksjon, men vi går tilbake igjen til dette her med å finne maksimum av et eller annet, og bruke første og andre derivasjonstesten til å finne dem ved hjelp av regning, og etablere om det er et toppunkt eller et bunnpunkt. Og det det handler om er Kahoot. Vi kjenner igjen Kahoot. Her er det at det, da er det et online spørrespill, hvor vi kan da lage spørsmål, og så kan så mange som vil logge seg på og delta i denne spørreleken, hvor det omgjør å velge enten rød, oransje, blå eller grønn på telefonen. Alle sammen ser på samme skjerm, for eksempel en TV eller en prosjektør. Ser spørsmålet, omgjør å svare fortest mulig, rettest mulig. Dersom du svarer rett fort, så får du poeng, og hvis du svarer feil, så får du dessverre ingenting. Etter å si at, at du har 20 spørsmål, de som har da fått flest poeng i løpet av 20 spørsmål, han har vunnet. Veldig artig og motiverende spill for eksempel læring. Og just det, i SM200 som dere skal ha til våren, så har vi noen kahuta for å ta et sammendrag av kapitlene. Men let's go down to business. Kahoot skal selvfølgelig også tjene penger, og de har da opprettet noe som heter Kahoot Plus. Og Kahoot Plus er da en pakke for bedrifter til å sette opp online Kahoot-spill med opp til 20 spillere med flere gode fordeler. For eksempel så kan du brande Kahooten ved logoen din. Man kan samarbeide slik at man er på team. Man kan får et sikkert område, det vil si altså at det er kun, det er ikke på nettet, det er kun innenfor organisasjons sikkerhetsvegg. Og legg merke til her at per bruker så koster det da 80 kroner. Så 80 kroner koster det å bli få Kahoot Plus. Nå er det sånn da at Kahoot ønsker å kjøre en reklamekampanje for å få til seg kunder for Kahoot Plus. Og markedsavdelingen de har estimert det totale antallet potensiale kunder for Kahoot Plus. Og har kommet fram til at denne etterspørselen er på 10 millioner kunder globalt. Så da har man da estimert størrelsen på markedet for Kahoot Plus. Og da er det selvfølgelig at hensikten her er å prøve å fange opp disse kundene slik at de betaler 80 kroner for å bli bruker på Kahoot Plus. Så det er da jobben til reklamekampanjen. Og da ønsker man det som kalles for en respons. Funksjon, dette er da markedsanalyse, så det er en responsfunksjon som forteller hvordan kundene responderer til reklamen over tid. Og tida T her er da i dager. Så etter 10 dager, hvor mange kunder har respondert? Og legg merke til at det å respondere er ikke det samme som å bli kunde. Å respondere kan for eksempel bety at du tar opp en telefon og hører, eller du går inn på nettsida og leser om Kahoot Plus, for å se om du faktisk har lyst til å bli kunde eller ikke.
Så dette er en respons. Eller du bare rett og slett trykker på linken. La oss si at dette her er en Facebook-reklame. Trykker du på linken, så har du respondert. Du har ikke nødvendigvis blitt en kunde, men du har respondert. Kahoot har leid et eksternt analyseselskap for å prøve å finne ut responsfunksjon over tid. Det vil si altså hvor stor andel av det totale markedet, 10 millioner kunder, har respondert etter 10 dager. Og de har sett på lignende kampanjer, de har sett på ekspertuttalelser og gjort spørreundersøkelser i markedet for å fange opp denne funksjonen, for å estimere hvordan er responsandelen over tid. Og da har de funnet fram til denne funksjonen her, og legg merke til at her er det en eksponensial nedgang. Og hvorfor er det akkurat nedgang? Jo, for dette her er litt sånn som i Pokémon Go. Voldsomt stor interesse i starten, og så flater det ut. Så du har en eksponensiell vekst i starten, og så synker det sakte men sikkert ut hvor færre og færre kunder kommer til produktet. Så det er den vitale første delen, kritiske tida, hvor man faktisk får en enormt økning med brukere, og så kommer det sakte men sikkert flere og flere til. Og legg merke til at vi har minustall der, så det er oppe i minus 0,2T, og det betyr jo med andre ord at veksten er voldsom i starten, men så flater det ut etter hvert som tida blir større og større. Og her ser dere at FT, det er da andelen, så legg merke til at det er da prosenten vi estimerer her. Altså hvor mange i prosent av markedet, sant? Så vi starter med at vi har 0% av 10 millioner, og så er det 50%, det er jo da 5 millioner, og så videre. Har respondert på reklamekampanjen etter 3 dager. Og nå er det sånn at Kahoot ønsker å tjene penger, men det koster også penger, selvfølgelig. Og hva koster det? Jo, det koster en fastkostnad for å lage reklamekampanjen. Det koster 300 000, så den var relativt billig. Men så koster det 50 000 per dag å kjøre denne reklamekampanjen her. Så det er en dyr kostnad, men husk på det at dette er jo globalt. Sånn at det er jo klart at det koster fort når du skal gå globalt på reklame. Og da er poenget. Etter en viss tid nå, la oss si at du bare får 100 kunder da. Ja, hvor mye tjener vi på de 100 kundene da? På en dag. La oss si at 100 kunder responderte på en dag. Så det har gått så lang tid at vi har kommet ned til en respons på 100 kunder. Ja, 100 kunder utgjør, her står det inntekten per respons er 20 kroner. Jeg skal komme litt tilbake til det. Men her, for hver gang en kunde responderer, så tjener Kahoot 20 kroner. Så hvis det er 100 kroner dagen, ganger 20, det er ikke særlig mye penger, det er 2000 det. Og så koster det 50 000 å ha reklamen. Det er åpenbart at når vi har kommet til det punktet at bare 100 kunder kommer til hver dag, da er det ikke vits å kjøre reklamekampanjen lenger. Så da burde vi stoppe, sant? Og vi er ute etter hvilken tidspunkt til, altså etter hvor mange dager skal vi kutte reklamekampanjen. Da går ting bare av seg selv. Så det er målet her. Og det vi ønsker å optimere er jo selvfølgelig profitten. La oss påpeke en ting som vi kan kanskje lure på. Legg merke til at her står det at Kahoot tjener 20 kroner per respons. Men husk, en respons betyr jo at det er ikke sikkert han ble kunde. Hvorfor blir det da 20? Jo, legg merke til her. Kosten var 80 for å bli en kunde. Og her står det at vi i gjennomsnitt tjener 20 kroner per respons. Det betyr altså at hver fjerde potensielle kunde som responderer til reklamekampanjen, han blir kunde. Så en av fire blir kunde. Det er det som egentlig står her. Det første vi skal begynne å se på er jo da litt sånn i det lange løpet, altså asymptote. Hva er det som skjer i det lange løpet her? Så hvis vi har FFT, det husker vi, det var 0,7
gange 1 minus E oppi de minus 0,2 T. Og så spør vi selv, hva skjer etter uendelig lang tid? Altså når T er uendelig stor. Så når T er stor, da går den mot 0 når T går mot uendelig. For når T blir kjempestor her, så blir den her mindre og mindre og mindre, ikke sant? For det står minus i telleren, nei, i eksponenten, og da havner den under brøkstreken, ikke sant? Så dette her er et veldig lite tall, blir mindre og mindre og mindre. Så den her ser litt sånn som det her ut. Når T av T er lik 0, da er det 1, så er det 1 minus 1, det er 0 som starter her, og så går den litt sånn som det her, litt sånn som Eulers tall. Men han stopper ikke ved Eulers tall, han stopper ved det tallet der, 0,7. For når den der er 0, da blir det 1 minus 0, det blir 1, 0,7 ganger 1 er 0,7. Så stopper vi tallet 0,7 her. Så i det lange løp så har prosenten, eller andelen, blitt 0,7. Så hvordan skal vi tolke det? Jo, det betyr det at hvis vi kjører reklamekampanjen i uendelig tid, så oppnår vi 70% av de 10 millionene som er estimert som det potensiale markedet. Så 3 millioner vil aldri respondere på reklamen, enten fordi de ikke nås, eller de ikke bryr seg. Så de har respondert at de kan gjennom denne reklamekampanjen her få tak i 70% hvis de bare kjører lenge nok. Men det vi så da, var jo det at det kanskje ikke er lurt å kjøre så lenge, fordi kostnadene overgår inntektene etter hvert. Så det vi spør om nå er da hvor stor prosent av markedet har respondert etter 7 dager. Så da må vi rett og slett regne ut F av 7 da. For da har det gått 7 dager, så finner vi ut da hvor stor prosent dette her er. Og blir ikke overrasket hvis denne her er ganske stor. For eksempel kanskje over 50%. Så det betyr at etter 7 dager så har du oppnådd, da har du fått respons av 5 millioner kunder. Ganske mye. Men det er ikke helt uvanlig. Jo mer populært appen er, jo mer den banebrytende er, jo større pågang får du i starten. Litt sånn som Pokémon Go, da var det en ekstrem eksplosjon. Og så flatter det ut. Vel, hva er det Kahooti interessert i? Jo, fortjeneste. Og fortjeneste, det må vi skrive opp sånn som det her. Fortjeneste over tid da. For etter hvert som tida går, så kommer det jo kunder som responderer, og da tjener de 20 kroner på hver kunde. Så her er det jo da inntekt minus kostnad. Og inntekten, da må vi først se hva vi tjener per kunde. Det var I0 eller 20. Så det er I0. Så må vi gange med etterspørselen, det kalte vi for D, det var 10 millioner. Men det er bare etter 10 av T, så er det bare en andel av den som vi har tjent. Så vi må gange her med F av T da, som er andelen. Da har vi kostnaden. Nei, dette er inntektene, beklager. Så skal vi trekke fra kostnadene. Først er det 300 000 i fastkostnad. Den kalte vi for C, fastkostnaden. Og så skal vi trekke fra 50 000 hver dag, men da må vi gange med 10 av T, siden det er hver dag. Så har det gått 5 dager, så må vi gange med 5 her. Sant? Så dette her er K gange T. Ok. K gange T. Så dette her er profittfunksjonen, eller fortjenesten. Og så skal vi da regne ut pi av 7 da. Hvor mange kroner har vi tjent etter 7 dager? Så skal vi, ber vi skissere den her. Vi ber dere skissere pi, for å se litt hvordan den ser ut. Hvis dere skisserer den i GeoGebra, så starter den med 0, for akkurat ved 10 av 0 har vi ikke kjent noe av, det har ikke noen kunder enda å ha respondert. Så vil den gå sånn her, og så vil den flate sånn her ut. Og her ser dere at her er det optimumplass. Det kaller vi gjerne for T-stjerne. Det er den tida hvor vi har fått maksimal profit. Går vi lenger enn det, så har vi tapt penger igjen. Og det som er clue her, er at det er ganske flatt her. Det er som om vi er på vidda, og hvis du er på vidda, så er det vanskelig å vite når du er på toppen. Er vi på en spisstopp, så vet vi når vi er på toppen. På Himalaya eller på Mount Everest, så vet vi når vi er på toppen. Men er du på viddaen, så er det ikke sikkert det er så lett å vite når du er på toppen. Og det er akkurat samme her. Så er det enkelt å lese av tida hvor fortjenesten er maksimal?
Nei, det er ikke så enkelt akkurat her. Og her bør vi da bruke regning for å finne ut akkurat når vi bør stoppe reklamekampanjen. Så da skal vi selvfølgelig bruke regning, og da er vi tilbake igjen til derivasjon, første derivasjonstesten og andre derivasjonstesten. Så da skal vi, det første vi må gjøre er å derivere profitten med hensyn på T og sette den lik null. Så må vi løse den for å finne de mulige kandidatene for topp- og bunnpunkt. Så dette her er første derivasjonstest. Deretter så må vi ta alle kandidatene vi finner, og så må vi teste om de er topp- eller bunnpunkt, og her skal det helst bli topppunkt. Så da må vi ta andre derivert, og da må den være mindre enn null for at det skal være et topppunkt. Ok? Så dette kjenner vi igjen til. Dette er en repetisjon, og repetisjon er viktig. Når dere skal løse den her nå, derivere profittfunksjonen som vi hadde oppgitt her i sted, så gjør dere det rett, så kommer dere til det punktet her. Og her er det ligningen da, som dere må løse, er oppi det minus 0,2t, er lik 5 2008-deler. Her oppgir vi svaret. Det er da t lik 31,6, så det er egentlig svaret på hvor lenge vi bør kjøre reklamekampanjen. Det er da 31,6 dager. Årsaken til at vi oppgir dette her, er at dere har ikke grunnlag for å løse denne her, for det må vi kunne. For da må vi kunne logaritmer, som er da neste øving. Så for å løse den slags ligning der, så må vi kunne logaritmer, som er neste øving. Derfor har vi oppgitt det. Til slutt så skal dere regne ut profitten ved å sette inn 31,6. Og det er da den optimale. Og da er vi akkurat på den toppen som vi visste. Og som dere sikkert ser, så er det ganske lukrativ å være i app-bransjen. Spesielt hvis det er på globalt nivå. Så her er det bildet vi en del millioner. Så nå er det sånn at jeg er ganske habil programmerer da. Så hvis du har en god idé om hvordan å lage en app som kan gå viralt, globalt, så ta gjerne kontakt. Jeg er alltid interessert i gode ideer.